Karelia. Mala Karelia. Mala Karelia. Det er en av de mest spesielle stedene i Nordvest-Russland. Klokkespill. Snakket med en jente I går, og hun sa det at når hun skal ha fullstendig ro I sjela, så fører hun bare ut I, og det får ro her. Det kan jeg godt forstå. Delige,